Men altså visningshistorier, altså da måtte vi, da tror jeg du må lade opp elbilen igjen, for da må vi kjøre lenger, altså. Ja, men det, kjør på. Altså, den morsomste visningen jeg hadde, tror jeg, ja. det var i Ullevål Haveby på Damplassen. Og der var det en kar som hadde pusset opp en leilighet, og som vi skulle selge. Ja. Og leiligheten var jo superfin, ikke sant? Men, som alle andre utbyggere som vi kjenner, så er det liksom 95% ferdig når de skal ha visning. Ok. Så åpner det opp, masse mennesker, full fres. Mm-hmm. Dette var litt sånn på vinteren. Mm-hmm. Og du vet jo hvordan folk er, de tenner jo på gjerne på en 600-700 stearinlys i den leiligheten, ikke sant? Det var jævlig koselig, alt var fint. Ja. Så har jeg en dame da, på visning, som kommer med en sånn her svær Canada Goose-jakke. Okay. Og det blir jo varmt, ikke sant? Ja, ja. Så hun tar av seg den, og så går hun med den over sånn snettet. Kommer bort i et stearinlys. Så hele den her fuskepelsen på den jakka, ta fyr! Inne på badet, og jeg får jo helt spaderen, og det bare blusser opp, og det begynner å liksom brenne ordentlig bra. Så jeg drar fra henne jakka, så hiver jeg den opp i badekaret, og så skrur jeg på den her dusjgreia, vet du. Men som jeg sa, det bare 95% ferdig, så badekaret var jo ikke tilkoblet avløpet. Så det bare renner vann, og det brann, og røyk. Det var sånn. Så det liksom noen sånne visninger man husker.